Leksjon 1. Oppgavebehandling. Det er nyttig å bruke en planlegger eller digitale verktøy for å spore oppgaver og tidsfrister. Absolutt. Å holde seg organisert er nøkkelen til å administrere prosjekter effektivt. Jeg opplever at visualisering av oppgavene mine hjelper meg å holde fokus og motivere. Ja, å se alt som er lagt ut kan redusere stress og forbedre produktiviteten. Jeg foretrekker å bruke apper som sender påminnelser for kommende frister. Det er en smart strategi. Det sikrer at ingenting sklir gjennom sprekkene. La oss dele tips om hvilke verktøy som fungerer best for hver enkelt av oss. Flott idé. Vi kan lage et system som passer begge våre behov. Jeg er glad for å øke produktiviteten vår sammen. Leksjon 2. Spise ute. Det er et godt poeng. Jeg har spist mye ute i det siste, noe som ikke er ideelt. Jeg forstår. Å spise ute kan virkelig øke, både kalorier og kostnader. Ja, jeg har lagt merke til at utgiftene mine har økt, og helsen min er heller ikke bra. Det er lett å falle inn i den vanen, spesielt med travle timeplaner. Absolutt. Jeg må tilbake til å lage mer mat hjemme. Matlaging hjemme kan være sunnere og mer økonomisk. Nøyaktig. Dessuten er det morsomt å eksperimentere med nye oppskrifter. Ja. Jeg vil gjerne dele noen oppskrifter hvis du er interessert. Det ville vært kjempebra. La oss planlegge en matlagingsøkt sammen snart. Leksjon 3. Reiseplaner. Jeg tror jeg klarer en uke unna. Bør jeg leie en bil eller bruke min egen? Det avhenger av hvor du skal og hvor mye du planlegger å kjøre. Jeg vil utforske flere områder, så en bil kan være nyttig. Å leie en bil kan gi deg mer fleksibilitet til å besøke steder utenfor allfarvei. Ekte? I tillegg trenger jeg ikke bekymre meg for slitasje på min egen bil. Nøyaktig. Det er ofte verdt det for bekvemmeligheten og sjelefreden. Jeg skal se på utleiealternativer og se hva som er tilgjengelig. Høres ut som en plan. Gi meg beskjed hvis du trenger hjelp med det. Jeg setter pris på det. Jeg gleder meg til denne turen. Leksjon 4. Overvinne frykt. Dine mål, ikke dømmekraft. Jeg er bare så redd for å skuffe. Det er helt normalt å føle det slik når man forfølger noe viktig. Ja, jeg ønsker virkelig å lykkes, men frykter å mislykkes på samme tid. Husk at det gjøre feil er en del av læringsprosessen. Det er sant. Jeg må skifte fokus fra frykt til vekst. Absolutt. Tilbakeslag kan ofte føre til verdifull lærdom. Jeg setter pris på din støtte. Det hjelper meg å føle meg mer selvsikker. Jeg er her for deg. La oss feire hvert skritt du tar, uansett hvor lite det er. Takk. Jeg er forpliktet til å overvinne denne frykten og gå videre. Leksjon 5. Shoppingpreferanser. Jeg foretrekker å gå på hverdager for å unngå rush. Det er et smart valg. Helgene kan bli så overfylte. Ja. Det er mye morsommere når butikkene er mindre travle.
Jeg er helt enig. Det gir en mer avslappet shoppingopplevelse. Hva kjøpte du under din siste tur til butikken? Jeg fant noen gode tilbud på ferske råvarer og snacks. Det høres fint ut. Jeg elsker å oppdage gode kupp. Jeg også. Det gjør shopping føles mer givende. La oss planlegge vår neste tur sammen i løpet av en ukedag. Leksjon 6. Kundeservice. Det er min glede. Vi har som mål å gjøre oppholdet ditt så komfortabelt som mulig. Takk. Jeg setter virkelig pris på den utmerkede servicen her. Det er viktig for oss at gjestene føler seg velkommen og verdsatt. Det kan jeg se. Det utgjør en så stor forskjell i den totale opplevelsen. Ja. Vi ønsker å sikre at du har alt du trenger under oppholdet. Jeg føler meg godt ivaretatt, og det øker gleden min. Det er akkurat det vi streber etter. Din lykke er vår prioritet. Takk for at du går utover. Det er vår glede. Nyt tiden din her, og gi oss beskjed hvis du trenger noe. Leksjon 7. Netthandel. Det hadde jeg ikke tenkt på. Netthandel ville også vært praktisk. Ja, det sparer tid og lar deg sammenligne priser enkelt. Nøyaktig. I tillegg kan du handle hjemmefra. Det er sant. Det er spesielt hyggelig på dager du ikke har lyst til å gå ut. Jeg elsker hvor mange alternativer som er tilgjengelige på nettet nå. Ja. Du kan finne nesten hva som helst med bare noen få klikk. La oss bla gjennom noen nettbutikker sammen senere. God idé. Vi kan se etter avtaler og dele anbefalinger. Jeg er spent på å se hva vi kan finne. Leksjon 8. Fullføre avtaler. Det er viktig for oss. La oss sluttføre avtalen skriftlig. Absolutt. Å ha alt dokumentert sikrer klarhet for begge parter. Ja, det beskytter oss og gjør vilkårene klare for alle involverte. Jeg er enig. Det er en profesjonell måte å håndtere forretningsspørsmål på. Når vi har det skriftlig, kan vi begge føle oss trygge videre. Nøyaktig. Jeg utarbeider avtalen og sender den til vurdering. Perfekt. Jeg skal sørge for å sjekke det grundig. Stor. La oss sikte på å ha dette ferdig innen slutten av uken. Høres ut som en solid plan. Jeg gleder meg til å avslutte dette. Leksjon 9. Barndomsminner. Da jeg var liten husker jeg at jeg bygde sandslott sammen med vennene mine. Det høres så gøy ut. Tilbrakte du mye tid ved sjøen? Ja, vi badet i sjøen hele dagen og nyter solen. Det er så gode minner. Jeg elsket å leke ved vannet også. Det var den perfekte sommeraktiviteten for barn på min alder. Absolutt. Det er noe magisk med sommerdager ved sjøen. Vi skulle konkurrere om hvem som kunne bygge det høyeste sandslottet. Det må ha vært spennende.
Har du noen gang vunnet? Noen ganger. Men moroa lå egentlig i selve opplevelsen. Leksjon 10. Bærekraftsbevissthet. Det er en økende interesse for bærekraft i dag. Absolutt. Jeg tror det blir en prioritet for mange mennesker. Ja, flere individer leter etter måter å redusere påvirkningen på miljøet på. Det er sant. Det er flott å se lokalsamfunn samles for denne saken. Jeg tror utdanning spiller en stor rolle for å øke bevisstheten. Definitivt. Folk må forstå viktigheten av bærekraftig praksis. Og det starter med små endringer i hverdagen vår. Ja, selv små handlinger kan føre til betydelige forskjeller. Jeg håper at denne trenden vil fortsette å vokse i fremtiden. Leksjon 11. Øvelsesvalg. Noen gjør øvelser på et treningsstudio, mens andre foretrekker å bare gå turer. Ja, det er mange måter å holde seg aktiv på. Jeg tror det handler om å finne det som fungerer best for deg. Absolutt. Ulike aktiviteter passer til ulike livsstiler. Jeg liker å blande det med både treningsøkter og utendørs turer. Det er en flott tilnærming. Det holder ting interessant og morsomt. Ja, og det bidrar til å opprettholde motivasjonen for å holde seg i form. Jeg er enig. Hva er din favorittmåte å trene på? Jeg elsker å løpe i parken når været er fint. Leksjon 12. Oppmuntrende uttrykk. Ja, men jeg er ikke sikker på hvordan jeg skal gjøre det effektivt. En måte er å oppmuntre dem til å uttrykke tankene sine åpent. Det er en god idé. Det er viktig å skape et trygt rom for deling. Absolutt. Det hjelper folk til å føle seg verdsatt og hørt. Jeg tror aktiv lytting også er en sentral del av prosessen. Ja, å vise ekte interesse kan utgjøre en stor forskjell. Jeg skal prøve å implementere disse strategiene neste gang. Stor. Alt handler om å fremme åpen kommunikasjon. Jeg er spent på å se hvordan det forbedrer interaksjoner. Leksjon 13. Håndklekostnader. Er det et gebyr for ekstra håndklær på hotellet? Nei, det er ingen ekstra kostnad for disse. Det er flott å høre. Det gjør det lettere å være komfortabel. Absolutt. Det er fint å ha alt vi trenger uten ekstra kostnader. Jeg setter pris på steder som er på forhånd med retningslinjene deres. Ja, åpenhet er nøkkelen til en god kundeopplevelse. Jeg føler meg mer avslappet når jeg vet at jeg ikke vil bli belastet for ekstra håndklær. Nøyaktig. Det er de små tingene som forbedrer oppholdet vårt. Jeg gleder meg til å nyte tiden vår uten bekymringer. Leksjon 14. Koble fra jobben. Det er flott. Er det noen gang vanskelig å koble helt fra jobben? Ja, noen ganger kan det være en utfordring å skru av arbeidshjernen. Jeg forstår. Å finne den balansen er avgjørende for velvære. Absolutt. Jeg prøver å sette grenser for å hjelpe med det.
Det er en smart tilnærming. Det er viktig å prioritere nedetid. Ja, jeg synes det hjelper meg å lade opp og bli mer produktiv senere. Jeg må jobbe med det selv. Det krever øvelse, men det er så verdt det til slutt. La oss støtte hverandre i å sette disse grensene. Leksjon 15. Bevissthet om problemer. Jeg tror det er bevis på at flere og flere mennesker våkner opp til problemene vi står overfor. Absolutt. Det er oppmuntrende å se dette skiftet i bevissthet. Ja, folk blir mer engasjert i sosiale og miljømessige spørsmål. Jeg tror sosiale medier spiller en betydelig rolle i å spre informasjon. Definitivt. Det gir mulighet for rask deling av ideer og initiativer. Det er spennende å tenke på potensialet for positiv endring. Ja, kollektiv handling kan føre til virkningsfulle resultater. Jeg er optimistisk på hva fremtiden vil bringe hvis vi holder dette momentumet. La oss fortsette å gå inn for bevissthet og engasjement. Leksjon 16. Fersk fruktopplevelse. Frukten er veldig frisk og deilig på gården. Det høres fantastisk ut. Det er ingenting som ferskvare. Ja, eieren av gården ga alle en smak av deres beste frukter. Det må ha vært en godbit. Jeg elsker å prøve sesongens frukt. Absolutt. Det er utrolig hvor mye bedre de smaker når de er ferske. Jeg er enig. Det gjør en stor forskjell i oppskrifter også. Jeg er spent på å inkludere mer frisk frukt i måltidene mine. Ja. Det er et sunt valg som også er forfriskende. La oss planlegge et besøk til den gården sammen snart. Leksjon 17. Lokale delikatesser. Hei, har du prøvd noen interessante lokale retter under reisene dine? Ja, det har jeg. Jeg smakte nylig noe fantastisk gatemat som var full av smak. Det høres herlig ut. Hva endte du opp med å prøve? Jeg hadde disse krydrede tacoene som ble toppet med fersk salsa og avokado. Wow, det høres deilig ut. Jeg elsker hvordan lokale retter ofte gjenspeiler kulturen. Absolutt. Mat er en så flott måte å oppleve et sted på. Har du prøvd noen desserter eller snacks mens du var der? Ja. Jeg hadde en tradisjonell dessert laget med kokos og ris, og den er himmelsk. Jeg må legge dem til på listen over rett jeg må prøve. Leksjon 18. Avgangsminner. Jeg vil aldri glemme det øyeblikket da vi sto der, tause i våre svarte kjoler. Ja, det var en så følelsesladet dag. Vi hadde jobbet så hardt for å komme dit. Absolutt. Bildene fra den dagen fanget virkelig gleden og stoltheten vi følte. Det er synd at noen av de vakre bildene ikke fant noen kjøpere. Ja, det er overraskende. De burde vært verdsatt av alle. Men minnene vi skapte, er det som virkelig betyr noe til slutt. Jeg er enig. Den dagen markerte begynnelsen på et nytt kapittel i livene våre. Definitivt. La oss sørge for å holde disse minnene i live. Ja,
Vi bør planlegge en gjenforening for å feire reisen vår sammen. Leksjon 19. Byggehistorie. Byen skal bygges fullstendig opp igjen, noe som er spennende. Ja, men det er fascinerende hvordan det fortsatte å utvide seg gjennom årene. Absolutt. I 1882 ble den første skyskraperen bygget, og endret skyline for alltid. Det var et sentralt øyeblikk i arkitektur og byutvikling. Ja. Det banet vei for enda høyere og mer innovative bygninger. Jeg elsker hvordan historien former stedene vi bor på i dag. Hver bygning forteller en historie som gjenspeiler epoken den ble bygget i. Nøyaktig. Jeg gleder meg til å se hvordan de nye konstruksjonene vil se ut. La oss utforske byens historie sammen på vår neste tur. Leksjon 20. Reiseplaner. Jeg tror jeg for det meste kommer til å stole på tog for mine reiser. Det høres ut som en flott plan. Tog er vanligvis mer praktiske og pålitelige for lange avstander. Ja, og jeg elsker den naturskjønne utsikten du får mens du reiser med tog. Absolutt. Det er en avslappende måte å se landskapet på. I tillegg kan jeg bruke tiden til å lese eller nyte litt musikk. Det er en perfekt måte å gjøre reisen hyggelig på. Jeg vil også sjekke togplanene for å finne de beste tidene. God idé. Planlegging fremover vil sikre en jevn tur. Jeg er spent på mine kommende eventyr. Leksjon 21. Finne kompromisser. Hva med å møtes halvveis i denne saken? Det kan fungere. Det er en god måte å finne felles grunnlag. Nøyaktig. Å møte halvveis gjør at vi kan gå på akkord med vilkårene. Ja, det viser at vi begge er villige til å samarbeide. Jeg tror den tilnærmingen vil føre til et bedre resultat for oss begge. Absolutt. Kommunikasjon er nøkkelen for å komme til avtaler. Jeg er glad for at vi begge er åpne for å diskutere dette åpent. Ja, det er viktig å holde dialogen i gang. La oss skissere hva vi begge trenger for å få dette til å fungere. Leksjon 22. Inkludering av frokost. Er frokost inkludert i hotellprisen? Ja, våre priser inkluderer frokost for 2, noe som er flott. Det er fantastisk. Det gjør morgener mye lettere for oss. Absolutt. Jeg elsker å starte dagen med et godt måltid. I tillegg er det en fin måte å fylle på for eventyrene våre. Ja. Å spise sammen vil være en fin måte å koble sammen hver morgen. Jeg kan ikke vente med å se hvilke frokostalternativer de har. Ikke jeg heller. La oss sørge for å prøve alt. Det kommer til å bli en så deilig start på dagene våre. Leksjon 23. Utstillingsplanlegging. Vi bør gå med hver utstilling for å sikre et sammenhengende tema. Godt poeng. Det er viktig for helhetsopplevelsen. Ja, å ha et konsekvent tema vil engasjere besøkende mer effektivt. Jeg synes vi også bør ha noen interaktive elementer i hver utstilling. Det er en god idé. Det vil gjøre opplevelsen mer minneverdig. Ja,
Folk elsker å delta og engasjere seg i visningene. La oss brainstorme noen interaktive ideer som stemmer overens med temaet vårt. Absolutt. Og samarbeide om dette vil bringe vår visjon til live. Jeg er spent på å se hvordan det hele henger sammen. Leksjon 24. Velge et hotell. Skjønner det. Så hvilke kriterier bør jeg vurdere når jeg velger et hotell? Vel, plassering er nøkkelen. Du ønsker å være nær attraksjonene du planlegger å besøke. Det gir mening. Hva annet bør jeg huske på? Fasiliteter er også viktige, som gratis frokost eller wifi. Absolutt. Disse små fordelene kan gjøre en stor forskjell. Ja, og ikke glem å sjekke anmeldelser fra andre gjester. Godt råd. Jeg ser alltid etter tilbakemelding før jeg tar en avgjørelse. Det er en smart måte å sikre at du velger et kvalitetssted. Jeg skal lage en sjekkliste for å holde alt organisert. Leksjon 25. Bruksrøyk. Det handler om å tenke på å puste inn en annens røyk. Jeg er enig. Hvis jeg velger å ikke røyke selv, burde jeg ikke måtte forholde meg til det. Nøyaktig. Det er viktig å beskytte helsen vår i det offentlige rom. Ja, og mange steder innføres nå strengere røykeregler. Det er et positivt skritt. Det oppmuntrer til sunnere miljøer. Definitivt. Jeg synes alle fortjener å nyte ren luft. La oss gå inn for røykfrie områder uansett hvor vi går. Absolutt. Det handler om å skape en bedre opplevelse for alle. Jeg er glad vi er på samme side om dette. Leksjon 26. Forfriskende drinker. Kjempebra. Til drinker skal jeg lage hjemmelage limonade. Det høres forfriskende ut. Jeg elsker hjemmelage limonade på en varm dag. Ja, det er så mye bedre enn butikkversjoner. Absolutt. Du kan justere sødmen etter eget ønske. Nøyaktig. I tillegg gjør bruk av ferske sitroner en stor forskjell i smak. Jeg kan nesten smake det allerede. Vil du legge til noen spesielle ingredienser? Jeg tenkte å tilsette litt mynte for en forfriskende vri. Det er en god idé. Mynte vil utfylle limonaden perfekt. Jeg gleder meg til å servere den på samlingen vår. Leksjon 27.0. Kleskode. Bør jeg kle meg opp eller ned for arrangementet? Det er et godt spørsmål. Det avhenger virkelig av lokalet. Jeg skal se nærmere på kleskoden for å være sikker på at jeg passer inn. Ja, det er alltid best å matche atmosfæren til arrangementet. Og jeg skal se etter et par sko som er både stilige og komfortable. Det er et smart valg. Komfort er nøkkelen, spesielt for lengre arrangementer. Jeg vil kose meg uten å bekymre meg for antrekket mitt. Absolutt. La oss koordinere utseendet vårt for et sammenhengende utseende. Høres ut som en plan. Jeg gleder meg. Leksjon 28. Helse og miljø.
Helse og miljø henger tett sammen, tror du ikke? Absolutt. Å ta vare på planeten må påvirke vårt velvære direkte. I tillegg støtter økologisk mat ofte både personlig helse og miljømessig bærekraft. Ja. Å velge økologiske produkter kan redusere skadelige kjemikalier i kroppen og jorden. Det er fascinerende hvordan våre valg kan påvirke både helsen vår og økosystemet. Faktisk. Å spise lokal mat bidrar også til å redusere karbonavtrykket vårt. Det er sant. Å støtte lokale bønder er en fantastisk måte å bidra positivt på. I tillegg fremmer det fellesskapsforbindelser og styrker lokale økonomier. Jeg tror at små endringer i våre daglige vaner kan føre til betydelige konsekvenser. Leksjon 29. Perspektiver på eksistens. Ikke meg, ikke i denne levetiden. Jeg har troen min på plass. Ingen sjanse, faktisk. Det er mange perspektiver på tilværelsen i dag. Det er sant. Det er fascinerende å utforske ulike ideologier og tro. Ja, å forstå ulike synspunkter kan utvide vår egen horisont. Jeg tror det er viktig å respektere ulike meninger, selv om vi ikke er enige. Absolutt. Sunne diskusjoner kan føre til personlig vekst og dypere forståelse. Og det er viktig å kritisk vurdere hva vi tror og hvorfor. Ja. Å utfordre vår egen tro kan føre til sterkere overbevisninger. Jeg setter pris på å ha samtaler som flytter tankegrensene våre. Leksjon 30. Mot og styrke. Du har vært et tårn av styrke, og vist mer mot enn jeg noen gang drømte om eksisterte. Det er det fineste komplimentet jeg kan få. Det betyr mye for meg. Ja, din motstandskraft til å møte utfordringer inspirerer de rundt deg. Takk. Jeg tror vi alle har styrken til å overvinne hindringer. Absolutt. Det kreves mye tapperhet for å konfrontere frykten direkte. Ja, og noen ganger er bare det være der for andre en handling av mot. Jeg er helt enig. Å støtte hverandre i tøffe tider bygger sterke bånd. Det gjør det virkelig. Sammen kan vi møte alt som kommer vår vei. Jeg er takknemlig for å ha noen som deg i hjørnet mitt. Det er fascinerende hvordan etikette kan gjenspeile våre verdier og kultur. Ja. Å opprettholde disse tradisjonene er avgjørende for et harmonisk samfunn. Jeg håper flere begynner å sette pris på skjønnheten i gode manerer. Leksjon 32. En enkel hilsen.
Jeg gikk bort til henne og sa hei. Ansiktet hennes endret seg umiddelbart. Det høres spennende ut. Hva skjedde videre? Jentas ansikt lyste opp, og hun smilte varmt til meg. Det er fantastisk. Et smil kan virkelig lyse opp noens dag. Ja, det føltes som en forbindelse ble opprettet i det øyeblikket. Det er utrolig hvordan en enkel hilsen kan skape slik glede. Jeg er enig. Det viser kraften til vennlighet i våre daglige interaksjoner. Nøyaktig. Små bevegelser kan ha en varig innvirkning på andre. Jeg er glad jeg tok meg tid til å kontakte henne. Leksjon 33. Utviklende samtaler. Nå for tiden er det nye områder av det sosiale livet som dukker opp, spesielt i samtaler. Ja, det er fascinerende hvordan kommunikasjonsmetoder har utviklet seg over tid. Folk er mer åpne for å diskutere ulike emner enn noen gang før. Absolutt. Denne åpenheten kan føre til meningsfulle utvekslinger og forbindelser. Jeg tror det er viktig å ta opp både alvorlige problemer og letthjertede temaer. Definitivt. En blanding av samtaler holder sosiale interaksjoner balansert. Det er også flott å se flere diskusjoner om psykisk helse og velvære. Ja, det er avgjørende å bryte stigmaet rundt slike temaer. Jeg er spent på å se hvordan disse samtalene vil fortsette å utvikle seg. Leksjon 34. Klesvaskvarsler. Vil jeg motta et varsel når tøyet mitt er klart for henting? Ja, de fleste tjenester tilbyr varsler via apper eller tekstmeldinger nå. Det er utrolig praktisk. Jeg elsker å bli holdt i løkken. Absolutt. Det sparer tid og sikrer at du ikke glemmer tøyet ditt. Jeg setter pris på teknologi som gjør hverdagslige oppgaver enklere. Ja, det er utrolig hvor mye mer effektive ting har blitt. Jeg gleder meg til å prøve denne tjenesten. Du vil elske bekvemmeligheten, det forenkler virkelig livet. Jeg gleder meg til aldri å måtte bekymre meg for klesvask igjen. Leksjon 35. Digitale lesefordeler. Å lese bøker høres avslappende ut, spesielt i digitalt format. Ja, det er det. Hvilke andre fordeler har du lagt merke til fra en digital leseopplevelse? Vel, bekvemmeligheten av å bære flere bøker på én enhet er fantastisk. Absolutt. Det er så enkelt å bytte mellom titler når som helst. I tillegg kommer digitale bøker ofte med funksjoner som justerbare skriftstørrelser. Ja, det er flott for å gjøre lesingen mer behagelig for alle. Og mange plattformer lar deg fremheve og ta notater enkelt. Nøyaktig. Det forbedrer læringsopplevelsen og hjelper med oppbevaring. Jeg er også en fan av tilgjengelighetsalternativene for de med synshemming.